5 und 0. Ja. Det blir bra tid av her. Og et vennskap. Er du her, Per? Ja. Så jeg har en ganske solid kunstfaglig bakgrunn, for å si det mye. Men det alltid hyggelig å komme til steder som ikke har noe relaterer til tidligere ting jeg har sett, eller utviklet. Da jeg kom inn her, så var jeg åpen, og var jeg nysgjerrig. Og så blir jeg også oppdaget her, det kunne være litt kjennomse med titelen. Det er bindende, veldig bindende. Og det kan bli en sånn der skuldersekk, eller sånn ryggsekk heter det også. Fjellreven. Eller en bæreberg med barn på, det er enda mer. Og så ser jeg dette her, og jeg synes det åpner seg et landskap som jeg synes er veldig kraftfullt. Og så synes jeg, en liten digresjon, at jeg synes også at innholdet og den teksten og bildet, selve bildet som bildet, tolkefotografi er noe jeg møter. Men at du har en tekst undertitler, altså en sånn ikke uten titler, 1, 2, 3. Her har du gjort litt humoristisk vri på en måte, som gjør at bildet får en nøkkel inn i å forstå hva akkurat fokus har vært for det motivet, eller en lek frem og tilbake. Først kanskje hva oppstod teksten, eller titlen. Andre ganger, kanskje motsatt, kanskje mest det, innbilde meg, i hvert fall i min prosess. Så jeg liker det at bilde og tekst også har en dimensjon som leker med hverandre, som gir et spenningspunkt. Og da gir det mer mening, uten å tolke og gjentolke det sånt, og det er absolutt bildet som skal holde det oppe. Det er ikke teksten, men den underbygger sånn. Kan ikke si det da. Gratulerer.